Med min sparing har vi gjort det enda enklere for deg å spare langsiktig. På første side får du et overblikk over dine ulike sparekontoer. Under menyvalget «Fond, sparing og pensjon» finner du en fullstendig oversikt over hvordan sparepengene dine fordelt I ulike fond, på sparekontor eller pensjon for arbeidsgiver. Se hva du får I pensjon. Min sparing henter inn tall fra nåværende og tidligere arbeidsgivere, I tillegg til folketrygden. Bare legg inn ønsket pensjonsalder og dagens inntekt, og få et eksakt svar på hva du kan vente å få I pensjon. Synes du pensjonen blir for lav, det fort gjort å starte sparing som gir deg mer romslig økonomi senere I livet. Velger du å spare I fond som for eksempel Eika Spar, har det historisk sett gitt bedre avkastning enn på en vanlig sparekonto. Start med et innskudd og finn et månedlig trekk som høyt nok for å nå dine sparemål. Dette trekket kan du endre når du vil. Det kan være smart å øke månedlig sparing I takt med at man får økt lønn. Sparer du allerede I aksjefond, bør du samle dem på en aksjesparekonto. Dette gjøres enkelt ved at du godtar forespørselen du får under menypunktet «Fond og aksjer». Da får du muligheten til å ta ut innskuddsbeløp uten å skatte av det og utsette skatt på gevinst når du selger eller bytter mellom ulike aksjefond. Vil du vite mer om fond, pensjon eller sparing? Ikke nøl med å ta kontakt med din personlige rådgiver. Husk at vi her for deg. Eika, ved din side.